fra Graviosa bygda Stranda. Det er de disponerende gitter, som gjør at kiosken den er nå inne. Ja, da har vi spilt i 45 minutter. Første omgang er over. Vi beklager, så minner vi om kiosken og vår mulighet til å gå inn på kampen over. Vi gratulerer Amazon Grimstad med